om det med context switching, og hvorfor vi prøver å ikke gjøre mer av det nå. Men jeg tenkte bare å oppsummere det, et veldig godt eksempel. For her har jeg en kortstokk, det flott. Planning poker, her alt sortert, på farge og på nummer og alt. Hvis jeg skal finne den kortstokken, så går det veldig fort. Fordi alt ligger ordnet og pent og vakkert. Det som skjer da, når du får det kontekstskiftet, noe sånn som det her. Og nå det plutselig ikke så lett å finne en grønn toer lenger, sånn som det var. Det litt den følelsen som man noen ganger får da, når man blir revet.